største superhelter! Wow! Mer hilse, Titans. Jeg er så glad for at dere kunne komme og feire. Gratulerer med dagen, Wonder Woman. Snakk høyt, Cyborg. Dama blir jo 80 for søren. Ja, unnskyld. Gratulerer med dagen, Wonder Woman! Kan dere gi dere? Selv om hun er 80, er hun ikke gammel. Så, hvis dere unnskylder meg, har jeg en viktig kunngjøring å komme med. God kveld, alle sammen. God kveld. Som dere vet, så feirer Wonder Woman bursdagen sin i dag. Og for å feire denne store anledningen, skal vi lage en spesiell 80-års jubileumsutgave av Wonder Woman. Men det er ikke alt. Vi vil også få avduke Wonder Woman møterommet. Det er skikkelig kult. Så, da erklærer jeg festen for åpnet. Unnskyld meg, detektivape. Tror du vi kunne få noe oppkalt etter oss? Som Teen Titans kantina, ja! Eller Teen Titans styrerommet? Beklager, jeg tror ikke det. Se, en pakke! Uten lapp og avsender! Presidenten sier alltid at hvis du ser en mystisk pakke, gjeng bombegruppa! Husk, hvis du ser noe, si fra! Oi, den ideen var en bombe. Slange, luft, fugl. Sug. Ta fugl. Kos deg. Blås ut lysene nå, Pip. Nå, Finley? Ja, men jeg vet hvordan det blir bedre. Kjeks! Au, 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 au. På'n igjen. Finley, kjeksene er for varme. Ja, jeg venter. Nurse Wes. Hei, se! Er det fugl? Hæ? Au, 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 au. Ok, nå. Au! Finley er blitt helt kjeks, kokobror. Finley er koko etter mat. Punktum. Hva med nå, da? Au! Han trenger hjelp av oss. Sånn. Det bør du holde. Er det mykt og koselig, Finley? Koselig? Jeg kan ikke bevege vingene. Lukas, er det sånn edderkopper, du vet, pakker inn maten sin? Jeg aner ikke hva du snakker om nå. Au, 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 au. På tide å ta det ett trinn videre. Jep. Au, au, for varmt, au, for så varmt. Juhu! Her borte. Ser ikke jeg god ut? Hvor er lærerne? På IKP er elevene lærere. Det er progressivt. Oi, er det kursiv? Så fint! Faktisk så prøver vi å finne ligningen for å skape spontane ormehull. Spontane hva-hull? Ormehull, gris. Orm. Vi har ikke funnet ut ennå, selv om vi har jobbet natt og dag. Stopp! Du ødelegger hjemmeleksa! Isbjørn er ferdig. Løse det! Du fant ligningen på hvordan vi kan skape spontane ormehull! Wow! Ja! Veldig bra, lillebror! Jeg er så stolt! Tusen takk for at du hjalp oss! Hvis vi får lavere karakterer enn A++, kommer elevrådsleder Francis til å utvise oss!
Isbjørn syns. Det er urettferdig. Ja, dere fortjener bedre. Men Francis-fyren høres skummel ut. Var det noen som sa navnet mitt?